fjor mistet 20 personer livet på motorsykkel. 140 ble hardt skadd. De mest alvorlige ulykkene skjer ved utforkjøring i kurve, ved kryss og ved kjøring i følge med andre motorsyklister. Når du kjører i følge med andre motorsyklister, ta hensyn til de med minst kjøreerfaring. Kjøreerfaring og syklenes egenskaper kan være vidt forskjellige. Gjør derfor avtale på forhånd om fart, plassering og tegn til hverandre underveis. Ikke la andre bestemme farten din. Velg selv. Følger du disse enkle rådene, øker du sjansen for at ikke du blir en del av ulykkesstatistikken.